Hallå, folkens! Det är tid för ny video. Hallå! Kör igår i Paradise och det är... Jag vet inte. Och oss nätta ska gå. Jag vet inte om det är sån parringsceremoni. Är det parringsceremoni? Kanske det blir parringsceremoni. Jag vet ingenting om planen i Paradise. Men uansett, vi ska se på en ny episod idag. Och så får du se ifra om du har lyst att se mer. För de producerar så mycket av detta programmet. Så, men hvis dere ser på, så ser jag på. Så skriv mer i kommentarfältet hvis du vill ha mer. Och förresten, har du ska abonnera? Ta oss och gör det. Okej, okay, låt oss se på mer Paradise. Alla män sitter plats, må i middelbart gå till Palappa. Jag gentar. Alla män sitter plats, må i middelbart gå till Palappa. Palappa? Var är Palappa? Vad är det för något? Palappa Brownies i Indonesien? Jag vet inte, är det där? Eller är det ett annat sted? Sista sitteplatsen blir inte bestämt sån som vi trodde. Wow! Nej! OL! Är det någon sån där? Är det en ny lek? Wow! Jag kastar ring. Alla sitteplatser fram till nu har blivit bestämt genom sån rött lys, grönt lys, jämsel och sånt. Den sista sitteplatsen kommer inte till att bli bestämt sån som jag hade trodd. Det blir något helt nytt. Och så är sån kaste på ring. Nice. Väldigt, väldigt bra. Vem som får den sista sitteplatsen avgörs nu med det klassiska ringspillet. Inte sant? Var pinne representerar en av de 7 utrygga gästerna. Aha. Gäster som samlar flest ringer på sin pinne vinner en sitteplats. Ah. Vem sikter du på? Har du något att säga om de bara är trash? Om de bommar? Då, okej. Okay. Jag hoppas de bommar. Denna dagen här har gett mig magesår. Kan vi be Paradise-gudene? Kära Paradise-guder, nu hoppas jag att det sker ett eller annat som gör att alla blir räddade. Och att alla... fortsätter att vara här. Så. Ansiktsuttrycket till Sacco och Patrik, det är sån. Okej, vad sker här? Vad sker nu? Okej, nu är det ringspillet. Oh. Vad det? Vad det träningskast eller vad? De suger. Detta är inte övning engang. Detta är på riktigt. Okej. Okay. Nice. Girl boss moment. Okej. Okay. Och vad är detta? Åh, tjo hej. Där ja. Det blev nej. Jag var ganska obruklig på att kasta ringar egentligen. Jag klarade att träffa en ring faktiskt. Nice. Men var klarade de andra så mycket mer? Och okej. Okay. Ronny har 2. Let's go. Och Filip har 3. Wow. Träffar jag Filip nu så får han sitt plats. Träffar jag Ronny så måste jag kasta om igen. Ja. Oh, träffar Ronny då. Träffar Ronny, inte kasta på Filip. Det är ju kedligt. Vi som bara bommar. Åh! Kom igen! Ups, gick tom för batteri på kamera där alltså. Ups, det var helt tillfälligt att det skedde där. Det var inte någon sån som plott om att vi ska liksom rigga det som att en får sitta plats och en inte får. Det var helt tillfälligt. Okej, okay, gick tom för batteri. Ja. Och här sitter de. Ja. Lite liten. Ja. Oj. Oh. Oj. Åh herregud. Vad är den slags reaktion? Det är bara som de kommer ingången. Åh oh, herregud! Är det inbrudd? Vem är det? Det är 4 folk med sån rosa drakter som är... Varför är de här? De är så stygga. En här som fick 3 ringer och så var det en annan som fick 2. Wow. Så det är en som har fått sitteplats. Det betyder bara att han bommar, gör du inte det? Och den som right. har fått sitteplats, det är... Fordi då fick Filip? Filip. Ja. Oh. Så. Gratulerer. Vänt. Betyder det? Jag skulle önska Marcus sa sån. Det kom ner till mig, jag hade den sista ringen i handen. Jag kunde sikta på Filip eller Ronja och så bara skivebom. Den som fick 2 ringar, det var Ronja. Oh. Wow, gratulerar med 2 ringar! Det var bra! Hvis Marcus inte hade bommat på sista kastet, så hade du kanske överlevt Ronja, men nu... Ut med det! Sjukt vanskelig att kasta de ringarna ja. Med den vinden. Allt är så jävligt skyld. Inte skyld på vinden. De såg helt inte varandra. Ja, ja, ja. Ja, så man kunde på en måte också träffa fel. Ja, jag träffade fel. Ja. Traff du fel? Det är liksom därför jag är lite... Nej! Traff fel? Du bommar inte. Det var inte vinden som bara... Vush! Åh oh, nej! Ja, nej men det är en bra cope, I guess. Nej, jag har det helt jävligt idag. För att jag är väldigt, väldigt, väldigt glad i Ronja liksom. Jag står väldigt close med dig också. Och det är väldigt personligt. Uansett vem som går hem idag så är det jävligt. Inte låt det. De prövar att få ut mig. De har kommit till mig och sagt det. Hä? Hur fick hon det ut av... Vem som har sagt det? Sacco kom bort till mig och sa, ursäkta Lea, men vi prövar att rädda Ronja. Och då
går det dessverre utover deg. Er det... Vent. Har han sagt det? Jeg så hele den sekvensen i sted. Han sa at, dette, de greiene her er kjipt. Og jeg liker Ronja veldig godt, men vi to har en god connection, det Lea. Men nå har Lea gjort det til noe så mye større at Sako bare har kommet bort og sagt, vet du hva? Sorry, vi må fjerne deg fordi vi gjør det større til Ronja. Lea har en litt spennende retorikk. Lea satt her bare nettopp og sa sånn at, vi planlegger hvor Ronja skal gå for at Elias blir ut eller noe sånt. Men det er jo veldig dumt å fortelle sånn. Prøvde bare å være ærlig. Nei, jeg vet, men det funker litt dårlig. Jeg vil ikke at du skal føle at jeg går bak. Nei. Nå har folk selv at alle vil det. Sako har rett og slett bare prøvd å være snill gutt og tenkt at jeg skal være snill og grei med Lea og si hva jeg føler og hei og hå. Lea har sagt at Sako fortalte meg dette og dette og dette. Han vil prøve å gjøre sånn og han røpte alle planene deres. Og så er gutta-gjengen sånn, Sako, my man, fint at du prøver å være hyggelig, men kan du holde kjeft, please? Hva skjer her? Er det mer lek? Oh boy. Eller er det seremoni? Ja, det er seremoni med en gang, eller? Wow! Parringsseremoni! Let's go! Markus, du kjempet deg til en sitteplass i en dramatisk runde med storleken. Ja, det var dramatisk. Ja. Se på det drama her. Det er så... Megadrama. Han kjempet hardt. Emma, du kan gå først. Vær så god. Tusen takk. Wow, hun får lov å gå først. Veldig hyggelig. Det har ingenting å si, men hun får gjøre det. Og hun velger Martin! Emma, Lea, da kan du gå. Nei, ikke den veien. Gå ut av hotellet. Haha, prank. Ok, wow. Spenning. Hvor går hun? Hun går til... Nei. Prank jo! Ikke. Er dårlig gjort. Hun kyssa. Er det lov? Hvorfor går du dit? Jeg går til Jeanette, for hun er en veldig herlig og omtrent. Ja, det er bare piss. Som jeg har blitt godt kjent med og liket veldig godt. Tull og tøys. Kan du ikke bare si at det er sånn, nei, jeg føler jeg har best sjanse for å vinne masse penger og komme til finalen hvis jeg går bak Jeanette. Kan du ikke komme med deg piss om, hun er veldig snill og grei, og jeg liker henne veldig godt. Jo Petter, er det din tur? Hæ? Jo Petter, fanklubb, hvem skal man stille seg bak? Det blir... Philip. Wow. Ronja, da kan du få velge deg partner. Ok, Ronja, hvor kommer... Det er dette som faktisk er spennende. Jeg er veldig nervøs, jeg kjenner hjertebanket. Kommer noe til å stille seg bak der? Eller? Ja. Eller? Ja. Eller? Eller? What? Stille seg bak Markus? Da står det plutselig ikke mellom Ronja og Elea lenger. Da står det mellom Ronja og Patrick, I guess. Sako, da skal du få gå. Ja, Sako, jeg hadde helt glemt Sako. Ja, hvor kommer han til å gå? Kjempespennende. Er det ikke noe hemmelighet her? Nei, ingen hemmelighet. De er bros. Se på gutta da. Jeg trives ekstremt godt med Markus her. Og han tar vare på meg, og jeg føler vi har veldig god kjemi. Kan du ikke bare si sånn, vi liker gaming begge to? Jeg mener, han må jo få plass bak Pokémon-kompisen sin. Eller? Åja, ok. Det ble Markus. Pokémon-gutta. Stille sterkt. Hvis han sier noe sånn piss og er sånn, vi er glad i hverandre, vi tar vare på hverandre, og jeg elsker energien hans, så kommer min respekt for Patrick til å falle betraktelig. Kan du ikke bare please si at vi begge liker Pokémon-kort? Det er det dere har til felles. Patrick var den første partneren jeg fikk når jeg kom. Man glemmer aldri sin første partner. Vi har en utrolig fin kjemi. Og Pokémon-kort! Velkommen til partnerskap. Ronja synes jeg er en kjempefin og genuin jente som jeg har blitt veldig glad i på. Veldig kort tid. Ja, hun er veldig fin. Ja, litt greit. Dette er bra for kameraene. Det er ikke noe gøy valg, dette i det hele tatt. Nei. Den jeg velger som partner videre her på Paradise. Hva blir det? Det er! Åh, nei, skal han gjøre sånn boksing-greie? Jeg kjenner at den handa, den er ganske klam. Hvor lenge skal du dra det ut? Jeg mener, kudos. Det er fantastisk. Da får vi litt content. Markus spiller på lag med de som produserer her. Hvem blir det? Det er Patrick. Så Patrick blir, eller? Åja, ok, da ryker hun. Nice! Eller nei, ikke bra. Er det noen som vil si noe til Ronja? Du er et nydelig menneske. Jeg håper du fortsetter å spre masse glede, slik som du har gjort innpå her. Du kommer til å bli veldig savnet, og man kommer til å merke at Ronja ikke er her med oss.
Nei. Du som må reise hjem. Kan vi snakke om hvordan Jeanette ikke har følelser? Altså, selv Patrick begynner å grine. Fyren er oppvokst på russergrensa, liksom. Men Jeanette, som tross alt har vært partneren til Ronja, ikke en mine. Det er complete stoneface. Sakko, kanskje du har lyst til å si noen fine ord? Ja. Her kommer det. Jeg tror alle var glad i Ronja, liksom. Og det sier så mye om den jenta. Jeg får helt frysninger når jeg snakker om ja. Det. Det er helt sjukt, faktisk. Faktisk. Så, det er litt vondt. Skål for Ronja. Nå skjer det saker! Hva? Jeg var så glad at liksom, de ikke klarte å skjule at de ville ha deg ut. Ok, de er bare sånn, ja. Ah, kjempefornøyd. Sånn, yes, silent, but deadly. Ja. Her har dere akkurat skåla for Ronja og lyst fred over hennes minne. Og til og med Sakko har sagt noen gode, velvalgte ord. Så er det rett inn på rommet og ser sånn, girl, we made it, yeah, let's party. Det er, vet ikke, jeg får litt dårlige vibes av de jentene her. Sorry. Hvis vi har sjansen til å sende noen hjem, så tar vi på oss hver vår sånn kjole. And look gorgeous while sending them home. Ja. Så ser vi farvel til the boys. Hva er dette? Hva er dette? Hvorfor? Å, herregud. Æsj! Å, fy søren, så ekle og usympatiske. Æsj av meg. Ja. Nei, sorry. Jeg ble genuint kvalm. Det er godt jobba. Det er bra at episoden er over. Det kommer nok til å bli en intens uke neste uke også, så jeg sier som jeg sa i starten, hvis du har lyst til å se meg se på mer Paradise, så må du like videoen og si fra i kommentarfeltet, bare skriv sånn mer, eller et eller annet. Og husk å abonnere, slipp deg å gå glipp av videoen, det vil du ikke gjøre. Ok, takk for at du så på denne videoen, så snakkes vi neste gang. Takk for maten.